Hei, jeg heter Ståle, representant i Østfold for Svea. Og jeg skal fortelle om min favoritt når det gjelder fyrverkeri, som er til en rimelig penge, som du får alt. Da kan jeg foreslå Bandit, som vi har her. Her har du 104 skudd, med masse variasjoner. Bra smell, gode farger. Så den bruker jeg ofte.